hvilken spak jeg skal dra i. Tømmelslipp! Yes! Blatte! Ok! Slipp! Kaffan! Tømmel! Tømmel! Oppfattet! Tømmel! Tømmel! Kom inn hit, gutter! Vi skal ta dette skadedyret! Lampe! Greit! Ild! Hva sier du til den? Ild! Vær så god! Han går med tømmeret! Dårlig! Sagen da! Blatte! Tømmer! Der! Han går med tømmeret! Sånn! Sagen da! Hva sier du til den? Blatte! Der! Har du dynamit i senga? Vær så god. Slipp! Greit. Tømmer! Kom igjen, gutta. Nå tar vi den. Sagene! Sagene! Slipp! Yep. Sagene! Sagene! Ordet! Stek han på kalla! Sånn. Jeg har slått av en brilleskildpadde. Tiden har jammen forandret seg. Nok en gang vinner hjerne over muskler. Bra jobba, lille kompis. Der tenkte du kjapt. Ikke glem meg! Du var kjempeflink til å åpne den døra, Murray. Takk! En melding til Kjampisson. Arpeggios frakt luftskip kommer for å hente nordlysbatteriet om nøyaktig et minutt. Ja, ja. Nå må vi slutte å skryte av oss selv. Hvis vi skal få igjen Clockwork-delene, må vi komme oss ombord på det luftskipet. Silobatteriet er ikke langt vekk. Hvis vi løper, kan vi rekke det. Slutt å preik! La oss løpe!